Skadde ei politikvinne på Tveita i Oslo. Ei 6 år gammel jente unngikk så vidt å bli meid ned av mannen som var på flukt fra politiet. 6 år gamle Irmelin var på vei til frisøren sammen med moren sin da biltyven kom i en voldsom fart mot dem på gangveien. Og jeg ropte på datteren min Irmelin at hun skulle komme til meg, men hun sprang i stedet for mot grassplenen der for å komme i sikkerhet. Og bilen sneia kjørte her og stoppa bråbremsa like attende. Hvor langt fra var dere da? Hun var vel ikke, jeg har sagt, 10 centimeter. Veldig skummelt. Jeg trodde hun hadde gjort noe galt, og så hadde hun gjort noe. Og så ble jeg så fryktelig redd, og så sprang jeg over dit. Bak denne blokka oppdaget en politipatrulje like etter den 18 år gamle biltyven, mens han prøvde å gjemme seg og den stjålne bilen. Patruljen kjørte opp og sperret veien, og en politikvinne og en politimann stormet mot den stjålne bilen og knuste hver sin rute med stållykter. Men føreren ga gass og rygget rett på politikvinnen, som ble klemt mellom muren og den tunge bilen. Hun ligger nå til observasjon på Ullevål sykehus, men er ikke alvorlig skadet. Biltyven ble kort tid etter pågrepet og vil bli avhørt av politiet i morgen.